I dag skal du få se hvordan vi produserer sendingene på Håndball-TV. Sånn som han her, hva det du driver på med? Jeg filmer kamera 2. Hva kamera 2? Kamera 2 filmer for eksempel de menneskene som skårer målene, og andre ting som skjer på banen, som to minutter og gule kort. Men nå filmer du ikke det? Nei, det fordi du intervjuer meg, men ja. Det her alt kommer ut fra. Her har vi Thomas, han kommentator i dag. Nå spiller Haslum idrettslag mot Vikings IF fra Bergen. Første divisjonskamp. Som vi ser her, har vi en lydmikser. Det er så mange mikrofoner og kabler og utstyr her nå at det er helt sjukt. Og så ser vi her. Her er han Daniel. Han som får alt å gå rundt. Er det stressende? Jeg hører ikke hva du sier. Han hører ikke hva vi sier. Det er så stressende, så han hører ikke hva vi sier. Men det er altså han som får, som setter sammen alle bilder, styrer klokka, mål, alt mulig, som gjør at du som ser får det bildet her på skjermen din. Er det stressende å være på kamera 1? Ja, når folk prater til meg så er det litt mer stressende, men til vanlig så er det ikke så veldig stressende. Oi, ja, der mistet jeg ballen, sånn. Du ser, jeg er ganske stressende som er på kamera 1. Det er mye å tenke på, altså. Ja, ikke til vanlig. Akkurat nå ble det litt mer, da. Hvordan er det å være produsent? Akkurat nå litt stressende. Hvorfor det? Nei, det er litt mye som skjer. Hva gjør du nå? Nå kjører vi en reprise av det vi så ut på banen her. Det er mange knapper du har. Nei, ikke så veldig mange. Noen få. Men du klarer å ha kontroll? Ja, så lenge ingen prater til meg samtidig, så skal det gå veldig bra. Så nå har du egentlig bare løs å sende meg på høy ut her? Det er helt riktig. Før Ferkingstad får satt i gang